Hei, og velkommen tilbake til en ny video. Jeg har ikke vært så veldig aktiv i det siste, fordi jeg egentlig har hatt en veldig lang pause. Jeg har rett og slett hatt det veldig vanskelig både psykisk og fysisk de siste ukene, så jeg tok meg egentlig en veldig fortjent pause. Og i dag så tenkte jeg å vise dere hva jeg har kjøpt de siste ukene og månedene gjennom korona og gjennom sommerferien egentlig, og litt før sommerferien har jeg også kjøpt litt. Så det er vel egentlig det denne videoen her kommer til å handle om. Jeg har både spart, og jeg har også fått litt lommepenger, og er også kaninpasser for pappa, så det har jeg alltid kommet godt med. I tillegg så vil jeg også si at siden jeg også fikk vitnemålet mitt, så fikk jeg også litt lommepenger av det. Og jeg fikk også faktisk hjem på skatten i stedet for å skylde, så derfor så kunne jeg også unne meg litt ekstra. Så det her, det er det jeg har kjøpt gjennom disse månedene og ukene. Første er den her, det er vel en av de nyeste tingene jeg har kjøpt til meg. Den ser jo ut som en kjole, men det er egentlig en playsuit, fordi den har en søm her. Men den er utrolig søt, har disse fine knappene og detaljene nedover, og jeg elsker denne utringningen. Fordi at den fremhever tatueringen min, og ja, den sitter fint på. Du kan sikkert også ta den ned hvis du vil det, og ha den her looken. Så jeg synes den var utrolig søt, og jeg elsker jo blomster. Og disse fargene her synes jeg passer like fint til sommeren som på høsten, og da blir det en liksom overdørende kjole for meg. En annen ting jeg kjøpte for noen uker siden, som jeg også har lagt ut på Instagram, er den kjolen her. Og den er med solsikker på, og er med bomullstoff, så den er utrolig myk og god. Og den igjen kan jeg også bruke utover høsten med en tights under, kan ha et belt i livet, ha cardigan på, genser over. Det er veldig mange muligheter. Og jeg har brukt selv også genser over for å få det som en type kjørt, men samtidig ta av genseren så er det en kjole, så den er utrolig fin. Og det neste jeg kjøpte meg, det er den selekjolen her. Den var litt dyrere igjen, men igjen, det er en tidlig kjole som passer til absolutt alt av det jeg har i min garderobe. Så den måtte jeg på en måte bare ha, fordi jeg synes den var utrolig fin. Fordi jeg igjen har mange ganger ikke funnet min stil, eller ikke visst hvem Celine er. Så har jeg også mange ganger gått for bare basic ting, bare arvet ting, ikke liksom investert i hverken tid eller klær eller noe for meg selv. Så å gjøre det her, det er også en form for, føler jeg, egenpleie. Fordi nå har jeg endelig begynt å kunne gå litt mer ut av komfortzonen. Og ja, jeg er veldig fornøyd i hvert fall med alt det jeg kjøper nå. For at jeg vil ikke bare ha basic, men samtidig vil jeg ha basic som er litt mer meg da. Og den her var jo en av de også første tingene jeg kjøpte som gjorde at jeg fikk lyst til å gå ut av komfortzonen min. Den har jeg også lagt ut bilder på Instagram og brukte i min hva jeg gjør når jeg er syk video. Den er utrolig søt og behagelig, men jeg vil si at den også var litt visledende på siden deres. Fordi her har den strikk, men den har ikke veldig strikk i livet. Så hvis du er mellom to størrelser, så sto det egentlig at du burde gå opp i størrelse. Men jeg tok min vanlige størrelse, og den her har nesten begynt å bli for vid allerede her, men er som sagt litt trang i livet. Så hvis du har med noen størrelse, så vil jeg anbefale deg å velge din vanlige størrelse, og ikke gå opp i størrelse, som de sa på nettsiden. Også en av de første tingene jeg kjøpte meg, var denne tightsen fra Kari Tråd. Den er utrolig fin og søt og behagelig, og som sagt, jeg er veldig var på stoffer. Så når jeg også skal ha treningstøy, så synes jeg det er utrolig vanskelig, fordi det meste er polyester, treningsstoff og syntetisk. Men den her er laget av sånn mykt materiale, som gjør at jeg også kan bruke den. Og den her kan jeg også bruke fint sammen med en finere topp, også på turen med hjertet, og så føler jeg meg likevel, vel, og den passer til absolutt alt av det jeg har. Og sammen med den, når jeg kjøpte den tightsen, kjøpte jeg den også hettegenseren her. Den igjen er helt enkel, er varm, har litt flis inni, men den har også disse detaljene på armene og brystet, som jeg synes var utrolig kult, og samtidig at det var litt sånn, ja, feminint over det. Jeg er jo egentlig ikke noe veldig glad i sånn netting, men akkurat på denne synes jeg det var så fint. Og det er ikke sånn fiskenetting, det ser mer som sånne dråper på en måte, så den synes jeg var så fin og måtte bare ha.
En av de nyeste tingene jeg også kjøpte, igjen fra Kari Tråd, hvis ikke du merker det, så er det favoritttreningstøymerket mitt, var den her. Og den hadde så mange fine detaljer, blant annet har den glidelås her, som du kan ha nøkkelen din i, noen mynter i. Men den har også den skjulte mobillomma på siden her. Og igjen, fargen var så nydelig og passer til alt det jeg har. Og i tillegg så vil jeg også si at den her også er jo laget av slags syntetisk stoff, regnstoff. Men fremdeles så er den her myk nok til at jeg kan bruke den. Og ikke som sagt sånn stivt eller kløne for min sensitive hud. Og jeg synes den var så fin, og den var også på salg. Fordi nesten alt jeg har kjøpt nå de siste månedene har vært på tilbud. Og den aller nyeste tingen jeg kjøpte meg fra Kari Tråd igjen, var den sports-BH-en her. Jeg trengte meg nå virkelig nytt i forhold til med treningstøy, men også i forhold til med særlig sports-BH. Fordi jeg har jo trengt en del nytt siden jeg har gått ned litt i kilo og sånn. Og igjen, samme som den rosa, så kjøpte jeg den her. Fordi jeg var så fornøyd med den rosa, og måtte ha, følte jeg, en til, bare å ha noe å bytte på med. Og de her to synes jeg passer så fint sammen i farger og mønster og alt. Så da måtte jeg bare ha det. Og så over på nå at vi begynner å nærme oss høst, så tenkte jeg at nå må jeg kjøpe meg noen fine nye gensere som jeg kan bruke utover høsten også. Så den første, det er den her. Og først og fremst, jeg elsker fargen på den. Jeg elsker hvordan den går i halsen. Jeg elsker hvordan den går ned her, og så har den også disse sømmene og detaljene på siden, som jeg synes var så utrolig fint. Og jeg tåler ikke ull, så når jeg først fant meg en genser som jeg likte, så bare, da må jeg kjøpe den samme, også i hvit. Så det gjorde jeg, fordi som sagt, å finne gensere til meg, det har vært vanskelig opp gjennom årene, samtidig at jeg er såpass kresen. Og da kjøpte jeg samme i hvit. Nå døtter haugen min ned her. Så de to, de kommer jeg til å bruke masse utover høsten. Og apropos gensere, den siste genseren jeg har kjøpt utover høsten å ha, det er den her. Den er samme, bare at den er litt lengre og er litt mer baggy. Så da kan jeg også brette opp ermene på den. Den har også detaljer nede. Jeg vet ikke om dere klarer å se det, men den går liksom litt inn og litt ut på sidene. Litt som en sånn form her, som jeg synes var så utrolig fint, og fikk en veldig fin figur. Og så kjøpte jeg også den hettegenseren her, som det står Always Tear på, som jeg synes var så utrolig fin. Og første gang jeg var innom, så var den utsolgt, men så gikk jeg innom igjen, og da hadde den fått inn i rosa, men ikke i hvit. Og så tenkte jeg, jeg er jo mer glad i rosa enn hvit. Og den minner meg veldig om den der, hva heter den igjen da? Det er i hvert fall en hettegenser som har en sånn teddybjørn på, den er jo påkledd tror jeg, men i hvert fall en teddybjørn på, men den er mye dyrere og er et merke på en måte, som ikke var helt innenfor mitt budsjett for å si det sånn. Så når jeg fant den så bare, ja, den skal jeg ha med meg hjem. Den første jeg kjøpte meg egentlig når korona skjedde var den her. Som det står Be a Poet på, for den synes jeg var så meg, i forhold til at jeg skriver så mye, og prøver å dele, som sagt, diktene mine, og tanker, og alt noe sånt. Så den her synes jeg var veldig meg, og utrolig fin. Eneste er at det er en veldig lys farge, så jeg har egentlig vært veldig i tankeboksen, om jeg skal kanskje prøve å bruke den der tie-dye-trenden på den, for å få litt mer farger, og ikke som sagt at den er helt lys, fordi med en valp, og at jeg sører så lett, så tenker jeg bare, det kommer ikke til å gå bra. Men i hvert fall, den var en av de første tingene jeg kjøpte, faktisk, når korona og alt dette her skjedde. Og så kjøpte jeg meg også den her ganske nylig, som jeg også glemte å vise dere, som det står Self Love på ene siden. Og alt dette her på baksiden, orker ikke å snakke så veldig mye om engelsk. Men i hvert fall, det her var også en av de aller første tingene jeg kjøpte meg, og brukt veldig mye den her også, og veldig fornøyd med den. Og så kjøpte jeg også den her, og de to genserne jeg viste dere sist, den la jeg også ut på Instagram, så derfor så tenkte jeg egentlig ikke nå på de to, fordi at jeg trodde jo på en måte at jeg hadde på en måte vist dere de. Men det er i hvert fall de to genserne jeg kjøpte nå nylig da.
eller tre blir det vel. Fire, med den der med bomse på. I tillegg så har jeg også kjøpt et smykke her nå nylig, jeg vet ikke om dere klarer å se det. Men det er i hvert fall et anatomisk hjerte. Og så har den en liten plate her, som det står Ebb imo pectore, som betyr fra bunnen av mitt hjerte. Og den synes jeg var så utrolig fin. Både fordi at jeg har jo hjerte, som jeg har lyst til å ha en liten påminnelse. Men også fordi at jeg sliter jo veldig med mine ting. Så i stedet for å alltid følge det hodet mitt sier, så vil jeg alltid liksom prøve å følge hjertet mitt i stedet for. Og ha det som en påminnelse. Og så kjøpte jeg også de sølvøredobbene her. For dette her er ekte sølv, og det er ekte sølv. For i tillegg til å tenke litt mer miljøvennlig på dette med klær, og mer det der bevisstgjøring med hvilke klær som har det der bærekraftige merket, så vil jeg også tenke litt mer bærekraftig i forhold til med smykkene jeg har, og tenke litt mer kvalitet, og ja, det er vel egentlig det jeg har på en måte rettferdiggjort det med, fordi det var litt dyrt, men utifra hvor mange ganger jeg brukte siden jeg kjøpte det, og vil også antageligvis bruke det nå veldig mye, så synes jeg det er verdt hver eneste krone. Så det er alt det jeg har kjøpt i det siste. Jeg har også kjøpt noen joggebukser, men det har jeg lagt ut på Instagram, så jeg ser ikke helt poenget med å vise dere det. Også kjøpt selvfølgelig noe undertøy og sokker og sånt som jeg også la ut, men igjen, jeg føler ikke for at jeg skal vise frem det. Men det her er for de klærne jeg har kjøpt i det siste, og litt tilbehør. Og tenkte også å snakke litt med dere om mine spontankjøp, fordi det også var et, hva skal jeg si, ønske fra flere. Fordi det er ikke noen hemmelighet at jeg som sagt sliter med mitt, og jeg har jo nå fått en verge, fordi jeg sliter litt med å ta vare på økonomien min på egen hånd. Så for meg så har det vært en veldig vanskelig vei å gå med å søke om det. Og ja, det er jo på en måte frivillig, men allikevel på en måte så føler ikke jeg at det er det. Og jeg er jo veldig i tankeboksen, veldig mye og ofte, om jeg skal i det hele tatt beholde og ha verge eller ikke. Fordi det er veldig vanskelig for meg, rett og slett. Men samtidig så ser jeg jo på en måte noen ganger hvorfor jeg trenger det, og at det er en trygghet å ha der, fordi sånn som ting er nå, så klarer ikke jeg å håndtere økonomien min eller betale regninger og sånne praktiske ting selv. Og det har vært veldig mange ganger hvor jeg har trukket kortet eller gjort andre ting uten at jeg har vært bevisst på det, og plutselig fått enten da minus på nettet, nettbanken, eller at jeg har sett i mailen min, og så plutselig så står det vi ordrebekreftelser, eller vi minner om din betaling fra Klarna. Og jeg ser jo på en måte noen av grunnene til at jeg trenger det. Men samtidig så er det, føler jeg også, en litt sånn feil måte å løse det på, fordi jeg tenker jo også at man lærer jo ikke noe da hvis noen andre gjør det for deg. Hvis jeg heller hadde hatt en slags veileder som sammen hadde sittet sammen med meg og rådført meg underveis, eller tenkt sammen med meg, for det blir jo bare å sette plaster på et blødende sår og så ikke behandle det på en måte. Fordi jeg tenker jo som sagt at det er jo min økonomi, det er jo mitt liv, men ja, det er jo veldig komplisert. Men i hvert fall, som sagt, jeg har drevet med spontankjøp, jeg har også drevet med en litt sånn trøsteshopping i enkelte våkne kanskje tilstander, og jeg vil jo først og fremst si som sant er at det har vært en veldig vanskelig prosess for meg, men jeg vil jo som sagt si også at det er verdt det hvis du virkelig trenger det, så er det en fin ting å ha, og en fin mulighet da. Så jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si, eller om det har egentlig besvart selve det temaet, fordi det ligger veldig mye mer til det. Men hvis jeg skal snakke en hel, ja, så blir det veldig mye å si om bare økonomi eller bare om verge. Alt om dette her er jo også veldig uvisst for meg nå, for nå har jo jeg gjort det som NAV har bedt meg om, og det er jo det å fullføre skolen. Så sånn som nå til høsten, så vet jo ikke jeg hvordan ting vil på en måte bli eller forandre seg.
Så jeg går en litt sånn uviss tid egentlig i møte. Så det kan jo bli veldig spennende og skummelt, ikke minst, hva jeg egentlig går i møte nå. Men som sagt, for å snakke om noe litt mer hyggelig, dette her er det jeg da har kjøpt som sagt de siste ukene. Og jeg er veldig fornøyd med, hva skal jeg si, det jeg nå har kjøpt. Jeg har kjøpt fornuftige ting. Jeg har kjøpt det jeg virkelig har trengt og hatt behov for. Men ja, det er i hvert fall alt det jeg har kjøpt i det siste. Og håper dere fikk litt inspirasjon. Og jeg skal prøve kanskje å gjøre mitt beste med å linke de tingene jeg har kjøpt under, hvis jeg finner dem. Og håper som sagt at dere likte videoen, og at dere tar vare på dere selv og hverandre. Og så snakkes vi i min neste video.